Aller først skal vi se at NSB fortsatt sliter i motvind. På grunn av arbeid på skinnegangen og i tunneller har det i sommer vært satt opp buss for tog i Oslo-området. Nå hagler kritikken mot selskapet, da det på grunn av bussmangel er satt opp alternative transportmidler for tog. NSB er i vinden, men ikke på sporet. Tekniske problemer har bidratt til at en rekke tog har blitt innstilt den siste tiden. For få busser har ført til at NSB må ta i bruk andre midler for å få passasjerene frem. For alle reisende på strekningen Oslo-Lillehammer er det nå satt opp hoppestokk for tog. Hoppestokk er et fint fremkomstmiddel, men for meg som pendler så øker dette reisetiden betraktelig. Fra Skøyen stasjon er det satt opp demonstrasjonstog for tog. Jeg er skikkelig lei, det her er forferdelig. Jeg synes det er bedre enn forrige uke når NSB satt opp 17. mai-tog. Det har vært korps og greier, men det tok jævlig lang tid. Dette er bedre. Nei, det er ikke så farlig med deg. Det er det med alle som skal på jobben, mann. På grunn av linjefeil på Lysaker stasjon er det satt opp stige for tog. Nei, det var fint på Femurart. Det er satt opp stige for tog, da. Ja. Før du gjør, jeg er ikke helt sikker på at jeg skal få den dårlige stigen her. Jeg er ferdig. Er det ikke det? Det er typisk NSB, ikke det? Vet du hva du vet hva NSB står for? Nazis Stiftelsen Dash. På Vestlandsbanen har NSB tatt i bruk andre metoder for å få passasjerene frem når toget står stille. På strekningen Bergen-Oslo er det satt opp nynorsk eksamen for tog. Altså, jeg skulle jo bare til Oslo en tur, og det er en forholdsvis kort reise for meg, men den blir mye lengre med nynorsk eksamen. Well, I'm actually just trying to get to Bergen, and they want me to take this test. I don't know why I'm taking it. It's, don't really know Norwegian. Just want to go home. Nei, dette var veldig greit for meg. Jeg snakker sidemål til vanlig, og bruker det daglig i jobben min i Kulturdepartementet. Nynorsk eksamen blir aldri et fullverdig alternativ til tog. Jeg har ikke tid til det heller, altså. Jeg skulle vært på messe nå på Lillestrøm. På Østfoldbanen er det bedre stemning blant de reisende. Her er det satt opp skolerevy for tog. Jeg tenker det er greit. Jeg har faktisk vært prest en gang tidligere på en julavsrekning her på ungdomsskolen. Så, og det finner jeg riktig. Ja, god dag! Så nå skal jeg. Hvor gøy er dette her? Takk for i dag! Seil, takk så bra! Da